Jeg tror at det som gjør en digital tjeneste relevant, er at den tjenesten må kunne levere og løse en oppgave, en veldig konkret oppgave, for et veldig konkret lag av befolkningen, eller segment, eller en type bruker. Og ikke bare det, hvis man vil lage en ny tjeneste, så må den være bedre enn konkurrentene eller substituttene. Og bedre kan være ja, selvfølgelig billigere, eller raskere, eller enklere. Men da må man kunne måle det, sammenlignet med andre, og målt i hvilken enhet. Hvis man ikke har noe konkret og kvantifisert å måle mot, så er det bare en fantasi. Det er bare en påstand. Du må vite hvordan du ligger den i forhold til konkurrentene. Du må se på alle de ulike partnere som du har i ditt ekosystem. De partnere, potensielle partnere som du kan ha i ditt ekosystem, og dele data med dem. Dele data, ekstraere verdi for oss forbrukere, og lage tjenester og produkter som er mye bedre enn det vi har opplevd frem til nå.